Vi er nå på Valdrøy bedehus, på øya Valdrøy i Giske kommune, like utenfor Ålesund by. Dette store, fine bedehuset skal være den plassen der IMF Sunnmøre gjennom denne påsken inviterer deg med til en digital møtesending på skjærtorsdag, langfredag og første påskedag. I løpet av sendingene møtene vi lager nå, så skal du få lytte til tekstlesning, tekster hentet fra Bibelen knyttet til den spesielle dag, enten det skjer torsdag, langfredag eller første påskedag. Du skal få lov å møte en spennende gjest i hvert møte, og du skal få lov å oppleve og lytte til fine sang av forskjellige sangere som bor og lever her på Sunnmøre. Du skal også få lov å lytte til noen betraktninger, en appell ifra Bibelen av forskjellige predikanter som vi bruker her på Sunnmøre. Så hvis dette kan være noe som kan glede deg, så er du velkommen til å bli med. Sett deg ned og lytt. Velkommen. Riktig god påske, god langfredag og velkommen til påskemøtet her på Valderøya. Det var Valderøy-kvartetten, det passet jo for det godt det når vi er her i dette huset som innledet møtet vårt. Og i løpet av de neste minutter så skal vi høre dem synge flere sanger til oss. Randi Fagerhol Lauvås, hun skal være med som tekstleser. Og Kjell Furnes, han skal være gjest i programmet vårt. Og etter hvert så skal vi jo ha en andakt mot slutten av møtet. Får det kjekt at du er sammen med oss. Jeg vil at vi skal begynne med å be ei bønn. Herre Jesus, takk for det du gjorde på langfredag. Takk at vi skal få feire det nå.
Og vi ber Jesus om ditt nærvær og din velsignelse over dette møtet for alle som sitter rundt omkring og ser på det. Vi legger det i dine hender. Amen. Navnet mitt Arild Ove Hardås, hvis du vil vite det. Nå skal Valdrøy-kvartetten få fortsette å synge, og så skal Randi Fagerhol-Lauås lese bibeltekster, og så skal Valdrøy-kvartetten synge igjen, og så skal hun lese, og så skal vi nyte både god sang og musikk og høre flotte tekster fra Bibelen. Så da sier vi vær så god til Valdrøy-kvartetten. Jesu blod kan sette verdens synder fri.
Jeg skal lese ifra salme 22, vers 1-23. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Hvorfor er du så langt borte når jeg trenger hjelp og skriker ut min nød? Min Gud, jeg roper om dagen, men du svarer ikke. Jeg roper om natta, men finner ikke ro. Men du er den hellige som troner over Israels lovsang. Til deg setter fedrene si lit. De leit på deg, og du frier deg ut. De roper til deg og vart berga. De leit på deg og vart ikke til skamme. Men jeg er en makk og ikke en mann, spottet av menneske, foraktet av folk. Alle som ser meg, håner meg, vrenger leppene og rister på hovedet. Han har gjeve seg over til Herren. Latt han fri han ut og berge han. Han har da glede i han. Du drog meg fram fra mors liv. Du gjorde meg trygg ved hennes bryst. Fra jeg var født, er jeg kastet på deg. Fra mors liv er du min Gud. Vær ikke langt borte fra meg, for trengselen er nær, og det finnes ingen som hjelper. Store okser samler seg om meg, stuter fra basen, flokker seg rundt meg. De spiller opp gapet mot meg, like en løve som brøler og river sund. Jeg renner bort som vatten. Alle mine bein har losnet. Hjertet er som voks. Det smelter inni meg. Munnen er tørr som et potteskar. Tunga er klistret til ganen. Du legger meg ned i dødens støv. Hunder samler seg om meg. En flokk av valsmenn kringset meg. De gjennombårer mine hender og føtter. Hvert bein i kroppen kan jeg telle. De stirrer, de ser på meg. De deler kleda mine mellom seg og kaster lodd om kappa. Men du, Herre, vær ikke langt borte. Min styrke, skund deg og hjelp meg. Berg mitt liv fra sverdet, det eneste jeg har fra hundens vold. Redd meg fra løvegap. Du har berget meg fra villoksens horn. Jeg vil fortelle mine brødre om ditt navn. Midt i forsamlinga vil jeg lovprise deg. Mörker i allt mitt liv.
sitt liv for oss og meg. Om dødens barn igjen en dag var krysset, hans hånd meg sikker skal jeg lese fra Jesajas 53, vers 1-7. Hvem trodde budskapen vi fikk? Hvem ble Herrens arm åpenbæret for? Han skaut opp som en spire for hans anlet, som en renning av tørr jord. Han hadde ingen herlig skapnad vi kunne se på, ikke en utsjånad vi kunne glede oss over. Han var forakta, forlaten av menneske, en mann av smerte, kjent med sykdom, en de løgner anlete for. Han var forakta, og vi rekna han ikke for noe. Sannelig, våre sykdommer tok han, vår smerte bar han, vi tenkte, han er rammet, slegen av Gud og plaget. Men han ble såret for våre brot, knust for våre synder. Straffa lå på han. Vi fikk fred. Ved hans sår ble vi lekte. Vi gikk alle vill som sauer. Hver tok sin egen vei. Men skulda vi alle hadde, let Herren ramme han. Han ble mishandlet, han ble plaget, og han åpna ikke sin munn. Lik et lam som blir ført til slakting, lik en sau som teier når han blir klippt, og han åpna ikke munnen. Så skal jeg fortsette å lese ifra Johannes 19, vers 16-30. Da gav han Jesus over til deg, så han skulle krossfestast. Jesus blir krossfest og dør. Så tok de Jesus med seg. Han bar selv krossen sin, og gikk ut til den staden de kaller hovedskallen, på hebraisk Golgata. Der krossfester de han, og sammen med han to andre, en på hver side, og Jesus midt imellom dem.
Pilatus hadde laget en innskrift og sett på krossen. Der stod det skrevet: Jesus fra Nazaret, kongen over jødene. Mange av jødene las den innskriften, for staden der Jesus var krossfest lå nær byen, og innskriften var både på hebraisk, latin og gresk. Overprestene til jødene sa da til Pilatus: skriv ikke kongen over jødene, men skriv: han sa, jeg er kongen over jødene. Pilatus svarer: det jeg skrev, det skrev jeg. Da soldatene hadde krossfest Jesus, tok de kledet hans og delte de på fire, en til hver soldat. De tok også kjortelen, som var uten saumer, voven i ett stykke, ovenfra og ned. Da sa de til hverandre: lat oss ikke rive han sund, men kaste lodd om hvem som skal ha han. Og slik skulle ordet i skriften oppfylles. De delte kledene mine mellom seg og kaste lodd om kappa. Dette gjorde soldatene. Inn med Jesu kross sto mor hans og syster til mor hans, Maria, som var gift med Klopas, og Maria Magdalena. Da Jesus fikk øye på mor si og så at den læresveinen han hadde kjær, sto att med henne, sa han til mor si: kvinne, se, der er sønnen din. Så sa han til læresveinen: det er mor di. Fra den stunden tok læresveinen henne hjem til seg. Jesus visste nå at alt var fullført. Og for at skriften skulle oppfylles, sa han: jeg er tørst. Det sto et kar med vineddik der. Av den vinen fylte de en svamp som de satte på en isoppstilk og holdt opp til munnen hans. Da Jesus hadde fått vineddiken, sa han: det er fullført. Så bøygde han hovedet og anda ut. De bandt min Herres hender i haven hvor han og førte ham et skam derfra. De spyttet på min frelser, som ren og syndfri var. De sa: korsfest ham og la ham dø. Han kunne tusen engler og knust all verden med sin makt. Han kunne til kalle tusen engler, men han var for tornekrone fast. Se, kongen, ropte de og lo. De hånte ham og slo ham med pisk til huden brast. Mens helt alene der han stod, salve verden med sin mat.
i menneskenes vold. Alene bar han skammens kors. Og da han ropte fullbrakt, han gav sin ånd til Gud. For frelsens store plan var gjort. Han kunne tilkalle tusen engler og knust all verden. Å høre på Valdrøy-kvartetten. De har sunget og spilt sammen i mange år, og som du hører, de har fremdeles gnisten til å forkynne evangeliet om Jesus. Tusen takk skal dere ha. Og dere skal få synge en sang til, og mens vi hører og ser den, så ber vi frimodig om en gave til IMF Sunnmøre. Det kan du gjøre med å vippse 70417. Og når Valdrøy-kvartetten har sunget den sangen til oss, og du har gitt i gave, så skal vi prate med Kjell Furnes, som er gjesten vår i dag. Hey.
Vi har med oss en gjest i møtet vårt I dag, nemlig Kjell Furnes, som sitter sammen med meg. De aller fleste på Sunnmøre og mange andre plasser I landet kjenner Kjell, men han har bak seg et forholdsvis langt liv, både som politiker og misjonsleder, og ikke minst som fritidsforkynner. Og vi skal snakke litt om et bestemt tema, men aller først, Kjell, helt fra du var liten, så har bedehuset vært viktig I livet ditt. Hva har det betydd gjennom disse årene? Ja, det har betydd veldig mye. I 1953 så gikk det en stor vekkelse over Giske, øya, og da ble jeg omvendt til Gud, tog imot Jesus, og for det av, derav så bedehuset blitt min åndelige heim, som jeg kjenner meg hjemme I, og som jeg prøvde å engasjere meg I også da. Og det vi skal snakke om, det noe som begynte året etter at du ble en kristen, og som skulle få stor betydning både for deg og veldig mange på Sunnmøre. Påskebibelkurs. Ja. Du sa det før vi begynte møtet, at det begynte I Øfta I 1954. Det må du fortelle oss om. Ja, altså nå var det påskekurs før 1954. Det var på Møronom skole som lå I Narvasundet da. Men det var helst for yngre folk, yngre tenåringer kan du si, ikke eldre eller mer årskomne ungdom. Og da var det startet opp et kurs da, som de kalte for påskekurs for moden ungdom. Jeg kan ikke si fullt med moden da, men I alle fall så var det med på det første samlingen da, I Ørsta I 1954. Og da reiste dere fra Giske og inn til Øfta med båt, fortelte du. Det må du jo si litt om. Ja, altså jeg fikk låne en stor fiskebåt. Så var det noen gutter da, som la gårde. Og så bodde ombord I båten I påske da, I lugaren der. Og så fikk vi mat da, servert da, på kurset da, kan man si. Hvordan var det som moden ungdom, nok så ny som kristen? Å komme til Øfta, den påske, og møte en stor flokk av andre kristne ungdommer? Ja, det var en veldig opplevelse. Altså, Øfta den tiden, det var et, jeg kan si et åndsenter, med mye ungdom, kristne ungdom, og å møte så mye kristne ungdom, og se musikklag, og se alt sånt. Altså, når det kom fra Giske der, det var ikke så veldig mange da, så det sitter igjen på min ende, så det var en stor opplevelse for meg. Disse påskekurser for ungdom, da, de fortsetter I mange år? Ja, de fortsetter I mange år. Forandres litt strukturen kanskje, men det fortsetter. Altså, 1954 så var det på Godøya, husker jeg, og 56 så var det på Hareid. Så det veksler litt, og etter hvert så var det mer søredelen og nordredelen. Altså, det var et kurs I Herøy, Remøya, Leinøya og så videre. Og så var det på nordre delen da, det neste år. Så det skiftet litt sånn da. Men strukturen var den samme I mange år da. Når så mye ungdommer samles, det var vel litt den gangen så det I dag, at det ikke bare var alvor, det var mye femt og sikkert? Ja da, det, du kan si at det... Det tære påskekurset I Ørsta, det setter seg var I minne for meg I alle fall. Jeg kan jo nevne det kanskje. Sånn, men det hadde et veldig stort musikklag. Og så var det at jeg så en ganske pen jente, smilende jente, som stod og spilte gitar og sång I musikklaget der. Og hun har jeg delt livet med I 63 år. Så det var vellykket på mange måter. Vellykket på mange måter. Ja. Hva har disse påskekurser betydd for kristenlivet på Sunnmøre? Tanker har du om det? Ja, det tror jeg har betydt veldig mye for ungdommen. Altså, det var noe veldig opplagt med veldig bevist, altså mye bibelundervisning med to bibeltimer om formiddag og ettermiddagstime og kveldsmøte. Så det ble... Veldig mye forkynning. I tillegg så var det flink å samle sangkrefter, og det var noe mye musikklag den tiden, og mannskor og så videre, som jeg fikk tak I. Så det var veldig mye også evangelisk sang, kan du si, da, på disse kursene her. Så
det setter sitt preg på oss, tror jeg, på en spesiell måte. Det tror jeg absolutt. Vi snakket jo litt sammen, for jeg er jo ikke fra Sunnmøre, så jeg måtte oppdatere meg litt, men du sa jo at når kurset her ute, for eksempel på Valdrøy, var slutt, så reiste han inn til Ålesund bedhus på andre påskedag og fortsatte der. Ja, altså det ble en avslutning. Altså det, vanligvis gikk kurset fra onsdagskvelden, og til da annen påskedag avslutning da med formiddagsmøte og middag da. Men da var det tradisjon at oss reiste inn til Ålesund og hadde et møte som ble kallet for påskens ekko. Det var en slags oppsummering, kan du si, da, på en måte. Og der da læreren for kynneren fra kurset var med inn til Ålesund og tok del da, på et. Og da kom der mer folk, mer voksne folk da ifra bygden omkring da, og fylte Ålesund bedhus og andre påskedag. Du, Kjell, du har jo i tillegg til for det mange ting du har vært med på gjennom livet, så har du brukt en god del av tiden din som forkynner, både på Sunnmøre og mange andre plasser. Husker du første gangen du ble utfordret å si noe om trua di? Tenker du på i forkynningsmessig, eller tenker du på... Ja, første gang du ble utfordret til en talestol eller noe sånt. Ja, det husker jeg godt. Han Gunnar Kjøde, han sendte meg bort til Langevåg. Og at jeg skulle reise dit bort og tale på et møte. Jeg hadde ikke vært på en talerstol i slik sammenheng da. Så det husker jeg godt, og jeg husker ikke akkurat teksten min. Men jeg husker han Elias Flatnes, som ikke dere husker, tror jeg. En forkynner som reiste hele sitt liv og ble en gammel mann. Han kom fram etter jeg hadde talt fra meg, liksom, og tog meg i handen og sa at du må være frimodig og forkynne videre, sa han. Så han liksom, han kom med litt sånn oppmuntring da, kan du si. Det er et minne som jeg har derifra. Og det har du gjort. Du har brukt mye av livet ditt til det. Hva har det betydd for deg? Jo da, det er klart at det, nå var det noe slik jeg hamnet i politikken da, i mange år. Og da var det ikke så veldig mye forkynning da. Han Gunnar Kjøde, han anbefalt, eller han spor av og til om vi kunne ta et møte sånn innimellom da, men det var ikke så veldig mye. Men så kom han igjen til Sunnmøre da, og tok over etter når Gunnar kjører da. Og det var han veldig spent på da. Altså det er klart at det, som en kretssekretær, så hvis de skulle sitte med fore bare på et kontor og ikke reise ut og forkynne, så ville det bli veldig uheldig og kunstig, kan du si. Men jeg vil si at det åpnet seg en dør for meg i forkynningsmessig. Jeg fikk oppleve at det var aldri noe jeg vegret meg for å reise ut, men jeg kjente en glede, en oppmuntring og en påskunning av at jeg skulle reise ut og forkynne. Så det ble en veldig sterk og fin oppleving for meg. Helt til slutt, Kjell Furnes, i dag er det langfredag. Hva betyr det i ditt liv nå som pensjonist? Ja, det betyr veldig mye. Altså Kristus for meg, Kristus som dør for meg, for mine synder, som betalte min gjeld innenfor Gud, og som er på grunn av det som han gjorde langfredag, kan frimodig bekjenne at jeg tror på Jesus Kristus. Jeg vet at jeg står for rettferdiggjort for Gud i Jesus Kristus ved det som skjedde i påske og på langfredag. Så det selve fundamentet, kan du si, for mitt liv og mitt tro, det som skjedde på påskedag når Jesus døde på korset. Takk for at du var med oss, Kjell, og fortsatt god påske. Takk, like måte. Jeg har lyst å begynne denne andakten med å sitere Jakob Sandes i flotte påskesalme. Jakob Sande, dikteren fra Sunnfjord, som er mest kjent for å ha gitt oss det lyser i stille grenner, og som ikke akkurat var stuerein i kirke og bedehus, verken i sin samtid eller etterpå. Og hadde vi hatt god tid og vært i en annen sammenheng, så kunne vi jo tatt for oss sangen om gåsa og katten og hanen og han Simon i stua og katten, men det skal vi la ligge i dag. Men Jakob Sande, han sleit med ei tru, og så skrev han denne nydelige sangen, som passer så godt nå i påsken.
Du som lå i natt i seine, sorgtung, vannvørd og alene, felvende på såre kne. Du som skålig trufast tømde, medan alle dine rømde, stridsmann fra Getsemane. Du som spotta vart og banna, kront med klungerkrans rundt panna, medan augo brann i sorg. Du som sto i navnlaus pine, filt fra deg du kalla dine, ensam i Pilatiborg. Du som hekk til krossen nagla, medan blodut sveite hagla, fra di panne då du sa. Fader, kvifor gikk du fra meg? Og lat nådens blodstraum nå meg, offerlam fra Golgata. Lær meg fel hvor du levt lia, syn meg såret ditt i sida, styrk og nør mi veiketru, syn meg dine merkte hender, så jeg frelst mitt auga vender, opp til deg på krossen du. Sånn skrev Jakob Sande, styrk og nør mi veiketru, syn meg dine merkte hender, så jeg frelst mitt auga vender, opp til deg på krossen du. Når Jesus nærmer seg Golgata, så hadde Gud endelig funnet syndebukken, offerlammet, han som skulle bære all verdens synd, som sier. Han som skulle betale, han som skulle gjøre opp, han som skulle sørge for håp og frelse til menneskene. Og det skal vi aldri glemme, hverken en skjærtorsdag eller i dag som en langfredag, når vi leser tekstene i Nytestamentet, sånn som mange av oss gjør i påsken. Det var min framtid som stod på spill. Det var min framtid det dredde seg om. Det var liv eller død, evig liv eller evig død, for meg og for det dette dredde seg om. Og så tok Gud all synd, ifra Adam og Evas i første tid, og til det siste menneske som noensinne skal leve, og så samlet han det sammen i et så forferdelig, grusomt beger at vi ikke kan forestille det oss. Og så skriver Jakob Sande, du som skålig trufast tømde, medan alle dine rømte, stridsmann fra Getsemane. I 2. Korinterbrev 5,20 så leser vi det sånn. Han som ikke visste av synd, har Gud gjort til synd for oss, for at vi i han skal bli rettferdige for Gud. Han som ikke visste av synd, har Gud gjort til synd for oss, for at vi i han skal bli rettferdige for Gud. Jesus visste ikke av synd. Han visste om synd. Det hadde han sett ifra tidenes morgen, og det vassa han i bokstavelig talt, mens han levde her i verden. Men han visste ikke av synd. Det var ikke hans synd. Han hadde ikke synda. Og så står det altså at han ble gjort til synd for oss. I dag er det langfredag, og her er vi ved påske og sitt djupeste mysterium. Jesus, han drakk vredesbegeret, for å bruke Jakob Sande sitt uttrykk. Hvis du går tur på fjellet for eksempel, og så tar du med deg en halvliterflaske med vatten, så bærer du dette vattnet med deg i hånden eller i ryggsekken, og vil du, så kan du stoppe, og så kan du sette det fra deg, og så kan du gå videre. Men så lenge du bærer på den flasken, så bærer du vattnet med deg. Men det er noe du har utenfor deg selv. Så blir du tørst, så stopper du, og så drikker du denne halvliteren med vatten. Da bærer du vattnet med deg videre, men du gjør det på en helt annen måte. For da har vattnet blitt en del av det. Og det var ikke sånn når Jesus hekk til krossen nagla, for igjen å sitere Sandes i påskesalmen, så tok han ikke bare på seg all verdens synd omtrent som en ryggsekk. Så du henger på ryggen din, og så kan du ta han av det, hvis du ikke har lyst til å ha han der. Nei, han drakk dette begeret, og så ble han gjort til synd.
og så måtte han betale. Fader, hvorfor gikk du fra meg? Å, lat nådens blodstrøm nå meg, offerlam fra Golgata. Fader, hvorfor gikk du fra meg? Det var Jesu ord. Forlatt av Gud, det er fortapelsen. I all evighet. For det menneske som selv vil bære sine gode ting og sine mindre gode ting innenfor Guds domstol en gang. Men Jesus kom for å ta dette som sitt, og det gjorde han. Han ble gjort til synd for at vi i han skal bli rettferdige for Gud. Og vi hørte nettopp Kjell Furnes si, langfredagen betyr å kunne stå rein og rettferdig innenfor himmelens Gud. Synd meg dine merkte hender, så jeg frelst mitt auga vender opp til deg på krossen, du. Fortsatt god påske. Og så skal vi avslutte påskemøtet vårt fra Valdrøy bedehus denne langfredagen sammen med Valdrøy-kvartetten. Som for meg gikk en smertenes vei over Kedron til Getsemane, der han kjempet og strid, ja for min synd han led, ja all verdens synd på han. Jesus, Guds sendtrekk, det var universets Herre, som oppholder alt ved sitt ord, allmakts ord. Han strekk frivillig ned, for verdens synd han led, mellom oss og Gud han brakte. Stresser rundt i dag, driver med i tidens jag, tenker aldri på din evighet. Stans og tenk deg nå om, snart død og siden dom, hør han kaller deg til fred. Jesus, Guds sendt, tenk det er universets Herre, som oppholder alt ved sitt ord, allmakts ord. Han steg frivillig ned, for din synd han led, mellom deg og Gud han brakte. Thank you.
tenk det er universets herre.